Alice, i kveld så tenkte jeg skulle dele med dere et gitarprosjekt som jeg må huske å se i kamera og ikke se i monitoren der oppe. På den forrige videoen hvor jeg ikke pratet om det her Kaller-systemet, men det er hvordan jeg ikke sender en gitar i posten da. Så hadde jeg en gitar, og så teaser jeg dere litt i grann. Jeg var litt luremus. Jeg sa at jeg hadde fått en gitar som jeg tenkte å lage, gjøre noe prosjekt gitar med, men jeg visste dere ikke selge gitar. Men det skal jeg gjøre nå. Så den er her. Det her, som dere ser, det her er en telkasterkropp. Det her er fra litt sånn, jeg tror det er en halvveis limited edition av Obey, av Squire da. Så jeg kjøpte egentlig bare hele gitaren fordi jeg skulle ta og beholde kroppen, og så skulle jeg selge halsen. Og det gjorde jeg. Jeg solgte halsen. Så det som er litt artig der, en liten sånn fun fact, som er veldig kjekt å ha i bakhøret hvis man skal gjøre noen prosjekter selv, er det at selvfølgelig neckpocketen på Squire er helt like som det er med vanlig Fender. Så hvis du har lyst til å piffe opp en Squire-gitar, så kan du kjøpe hvordan som helst Fender, eller sånn her Fender Licensed, ergo Warmoth halsa da. Så det er en veldig enkel måte å piffe opp en veldig billig gitar da. Så i stedet for å bruke sånn her 5000 kroner på en kropp på Warmoth, så har jeg da bare kjøpt en brukt gitar på Finn. Det er her, solgt halsen, og beholdt i kroppen. Som dere ser allerede, så har jeg satt en... ser man? Ja, derfor zoomer jeg inn etterpå. Det er satt i en single coil pickup i krem, i neckposisjon. Og det her er ikke en sånn telekaster pickup, det her er en... vanlig single coil. Her har jeg ennå fått mikrofonen. Jeg har bestilt fra DiMarzio en Tone Zone pickup, en humbucker. Så den skal ha der også i krem, så det blir matchende der, og så skal jeg ha en liten sånn her humbucker covering, som også er i krem. Og her så var det en sånn her, kan man kalle det for en sånn vanlig klassisk hardtail i krom, men det var litt sånn her... Hva kan man kalle det for? Litt sånn her, det så ut som at den var brukt og litt sånn skjetten og gammel. På bildet så synes jeg at det så veldig jalla ut, men jeg fikk den på ordentlig, så var det sånn, ok, det så ikke sånn ut, jeg har ikke en. Her har jeg. Oi, der datt den ned i en pott. Der, ja. Nå er det veldig lite lys på akkurat det objektet, så jeg er sikkert derfor han ikke er så veldig glad i å... Ja, uansett, dere skjønner greia. Det ser mye bedre ut på ordentlig, så... Det er bare sånn litt tips at hvis dere synes det ser jævla ut på bildet når dere tenker å kjøpe en sånn her Obey-gitar, så jeg ser ikke så jævla veldig ut. Det ser veldig bra ut. Og, ja. Uansett, men jeg skal bytte ut. Jeg skal faktisk kjøpe, jeg kan vise dere her, skal vi se, det var det jeg skulle gjøre. Jeg skulle ta opp skjermen min. Den kontrollplate jeg skal ha på der, det er en som er... den ikke... Det som jeg alltid irritert meg over på Telecaster, er at den selveste... Switchen, den ligger sånn loddrett, og den er alltid så jævlig nært denne volymknotten. Så det rett og slett jeg har gjort er å bestilt en kontrollplate hvor denne switchen ligger angled, hva heter det på norsk, den ligger liksom på skjeva. Så man gjør den sånn at man slipper å liksom opp og ned, men hele tiden liksom mot fra hverandre, sånn som det er vanligvis på gitarer da. Så som dere ser nå her på nettsiden til RockRabbit, så er det en Mickey Telecaster Control Plate som jeg har bestilt. Og skal vi se, jeg tok han ikke i titanium, men i aluminium. Så da ble han på $22.95, som er litt grann over 200 kroner-ish, tror jeg. Det er veldig lurt å gjøre litt research før man bestiller fra USA, fordi jeg fant nemlig på nettsiden til... Skal vi se om jeg... Telecaster, kommer det da? Skal vi se. Her er en vanlig kontrollplate, som jeg ikke er ute etter, men se her. Skal vi se. Jeg skulle egentlig ha meg linkene klart opp. Så der er den, faen meg. Kontrollplate med skråskilt vender. Ja, men her kan de ha ordene på plass. Og den koster bare 245, så jeg kunne ha spart meg, jeg vet ikke hvor mye penger, jeg kunne ha spart meg sikkert 500 kroner. Så, litt tips, sjekk først på den norske nettsiden. Sjekk gitarist.no først. Skal vi se, jeg har bestilt noen ting fra gitarist.no. En liten nob, det er sånn verdens største etui for verdens minste ting. Dette er altså en Humbrella.
Så på innsiden av treverket og på kontrollplatten så tar man gjerne og maler litt det her, og det gjør sånn at det blir mindre hum eller mindre støy da fra pickupen da. Jeg har klaren her. Det her er faktisk sånn jack-inngang fra en Les Paul. Jeg hadde ikke låst på en sånn tilkast, for jeg synes de her ser bare mye bedre ut. Jeg skulle helst ha en fra Carvin. De har sånne, samme greier, bare at de er mye lengre og mye feitere, og det bare ser veldig sånn stødig og stabilt. Men, du ble den her. Det er ikke faktisk trist, altså. Den kjøpte jeg putt. Det her er da til å ha reima fast over de her skruene da. Så det er fra Goto. Nei, det som jeg kan si er at jeg har den her fått inn fra, som bestilte fra Thomen, og det her er da det her hardtailen som er svart. Og veldig irriterende, fordi de hadde den her inne, den var ikke med sånne steel saddles. Så jeg bare, jeg får kjøpe den her da. Og da en uke etterpå, liksom, jeg bestilte den, da hadde han fått inn med steel saddles. Men jeg vet jeg kan bestille inn kun saddlene og legge til. Men det blir litt sånn her, er det ikke så jævlig nøye, så det her, det får være bra nok. Jeg har aldri hatt steel saddles, så jeg kommer ikke, jeg kan ikke savne det. Ja, ja. Godt og bra. Ja, her er noen kabler. Det er ikke så veldig spennende. Det her er ikke noe sånn her haul-video. Og nå kan jeg fortelle om kanskje det som er det mest spennende. Det er jo halsen. Warmeth. For det er noe litt spesielt med denne halsen. Jeg tenkte å være litt lur der. Jeg har gått ikke for modern eller vintage modern eller vintage. Jeg har gått for modern 24 3/4 conversion. Altså en Gibson skalalengde. Så hva det er for noe? Det er at Fender og Gibson... Har man tilfelligvis bildet her? Ja. Fender sin hals, det er rett og slett litt lengre enn Gibson sin. Så det betyr at Gibson-lengden er litt kortere, og ergo litt mer, litt enklere å bende strengene og sånne her ting. Og jeg elsker å bende strengene. Så jeg tenkte at, ok, det kan være en kul idé det. Tar en veldig sånn tradisjonell look på denne Fender-halsen, som ser ut som telekaster, men det føles litt mer ut som Gibson. Og det kommer mer. Så som dere vet med Ibanez, er at de har veldig flat radius. Jeg tror den vanligste var 16 eller 17. Men det flateste radiusen de hadde her da på Warmeth, det var 16. Så jeg har tatt hele veien, veldig flat radius, og så har jeg tatt den tynneste halsprofilen som de har på Warmeth, og den heter Wizard, som er oppkalt etter Ibanez sine halsprofiler, som også som regel heter Wizard da. Skal jeg gå inn i noen detaljer på den halsen? Ja, ok. Ja, her ser vi her da. Gibson skalalengde. Perfekt, perfekt. Shaftwood. Åja, det glemte jeg å si. Det er også forresten Roasted Maple. På den tresorten her. Roasted Maple der. Det var jo allerede opp i $212. Ikke noe unikt treverk. Nøttevidden. Jeg tror det var den her. Jeg må bare se. Nei, det var faen ikke det. Det var... Hva var det? 1-11-16. Ja, jeg tror det var den det var. Det er sånn her, skulle egentlig gjerne ta den her, men som dere ser, den er ikke tilgjengelig. Så jeg tenkte at ja, da får vi ta den som er best next thing. Den blir ikke å være noe sånn her right-handed reverse. Den er right-handed, er litt sånn konservativ akkurat der. Vil ha det ordentlig akkurat der. Profil, den er Wizard. Wizard, den er veldig tynn. Så fretboard radius, den er på 16. Ikke noe compound der. Jeg vurderte litt da jeg gjør sånn at den var compound fra, skal vi se, faen, ikke hele skjermen din. Sånn der fra 12 til 16 radius, akkurat som Chavel har på sine. Men jeg tenkte at la oss bare gå straight hele veien. Ja, og så skal vi se. Her ja, det er greit å si. Fret size, da tok jeg på, jeg husker ikke ut noe. Stainless steel. Jeg kan like rett forstå på det. Jeg tok ikke jumbo, så den får ikke en sånn her super shredder halsfil. Jeg tok den her som var et eller annet most popular choice. Den som heter SS6105, og det er den her. Ups. Så den er liten og slank, men den er ikke sånn super vintage liten.
Og heller ikke sånn ekstrem høy. Ja, Tune Holes, ingen overraskelse at det Goto, siden jeg skal ha Goto stemmeskruer der. Goto Locking Tuners. Blackface Tots, Blackface Tots, String Nut. Da blir det en Craftech Black Tusk XL Standard Nut. Jeg vurderte litt å ta Elvano Nut, men tenk sånn, ok, denne gangen så tror jeg bare roer meg ned og tar en Standard Nut. Roer meg ned og tok en Standard Nut. Skal vi se, da tok jeg selvfølgelig vanlige mounting holes. Og ingen finish, fordi det ikke nødvendig når det siden det Roasted Maple. Så se, så det da den halsen, og la oss gå på e-mailen min. Hva det ble kostet? Det ble kostet $337. Så den halsen, den blir antagelig så koster rundt 4000, vil jeg tro. Skal vi se, jeg har litt lyst til å gå på 12.no, bare for å ta en liten titt her. Hva skal jeg kjøpe? Jeg er alltid så usikker. Jeg kan ikke skrive liksom, gitarhals. Jeg må bare skrive gitar. Det er liksom det nærmeste jeg har. Så 30 kroner der. Og så kan vi legge til sånn 150. Jeg tror det blir sånn 150 fra Jet Carrier til Norge. Så skal vi se her. Kanskje dollar. Så der ser vi. Så da blir det koste 4362, og pluss 150 kroner ish, så ja, vi runder opp, så blir det altså 4500, vi runder sånn. Så cirka der blir det. Som er rimelig dyrt for en hals, men så blir det når man skal custom made lage noe. Så det er mitt gitarprosjekt, og bare vent litt der, så satser jeg på at rett etter nyttår så blir jeg suttet sammen da. Og det var det. Takk for at dere så på, og tydelig du.